Kirkegårder er fantastiske oppfinnelser. Det er fortsatt sånn at når jeg er i Harstad og vi er på grava til hos svigermor, så gjør jeg meg en sving innom den grava som minner meg på om den aller første begravelsen jeg hadde. Når jeg fikk muligheten til å være prestevikar fra desember 2014 og ut 2015. Og var det noe jeg grua meg til, ja, så var det nettopp dette med begravelse. Og hvorfor gjorde jeg det? Jeg grua meg vel aller mest til det å skulle møte mennesker i sorg. I sorg over å ha mista noen som sto dem nær og som de var glad i. Men så fikk jeg også erfare i løpet av disse 13 månedene at det var slettes ikke alle begravelser og sorgsamtaler som var preget av sorg over at noen hadde dødd. Jeg fikk også oppleve at et dødsfall i familien kunne utløse lettelse. Lettelse over at et menneske hadde dødd. Et menneske som hadde forårsaket mye smerte, hadde dødd. Tilsammen så opplevde jeg i min tjeneste 18 begravelser. En av dem var en urnenedsettelse. Det var en veldig spesiell, men også det en fin opplevelse. Jeg fikk oppleve en begravelse der det kom så enormt mye mer folk enn det de pårørende hadde forestilt seg. Og så fikk jeg oppleve en begravelse der det totalt motsatte var tilfellet. Der var det kun en pårørende og en nabo. Så dukket det opp en dame med et par unger. Men hun tilhørte ikke hverken familie eller venner i den begravelsen. Hun hadde gått forbi kirka og hørt kirkeklokken kime og bestemte seg for å gå inn i kirka. Og der ble hun værende under seremonien. Jeg gjorde meg noen tanker om noe som jeg ikke vet om er et eksisterende begrep, men kirkegårdsetikk. Altså dette med hvordan det ser ut på en kirkegård i forhold til det at familie og venner kommer for å ta et siste farvel. Og da var det en av begravelsene jeg hadde, der det var veldig mye store steiner i de jordmassene som lå ikke så langt unna den grava som var tatt opp. Og da tenkte jeg det at sånn burde det ikke se ut på en kirkegård. Disse massene burde ha vært dekt over på et eller annet vis. Og det fikk jeg bekreftet etter at seremonien på kirkegården var over. For da var det noen pårørende som kom bort til meg og lurte på om hvordan disse svære steinene ble håndtert med tanke på risikoen for å ødelegge kista. Og det var også et par ganger at denne gravemaskinen som hadde vært brukt for å ta opp grava, sto omtrent kloss oppi. Og det synes jeg også er uetisk, tenkte jeg der og da. Det tenker jeg fortsatt her jeg sitter på en kirkegård. Det skal være sånn at man opplever den stunden på kirkegården som verdig. Da skal det ikke være noen forstyrrende elementer der. Det skal ikke være noe som får tankene over på uverdige ting. Det skal ikke være noe som skremmer familie og venner over i tanker som overhodet ikke skal være til stede under en seremoni på kirkegården. Og rett her borte ser jeg en helt fersk grav med masse blomster på. En av de begravelsene jeg hadde som gjorde dypest inntrykk på meg, det var en begravelse som der det ikke var så mange pårørende. Og når seremonien var over, så pleide jeg å stå på kanten av grava og se ned på kista. Og nærmeste pårørende sto ganske langt unna, så jeg gikk bort til vedkommende og sa det at det er helt greit at du kommer bort til gravkanten hvis du ønsker det. Og hvis du vil, så kan jeg gå sammen med deg. Så da gikk vi sammen bort til gravkanten og sto der en stund. Så sier den pårørende til meg at man kan bli religiøs av ett minne. Det var ikke det som var min primære hensikt. Min primære hensikt var å senke terskelen for hva som er helt greit å gjøre. Det var dagens lille refleksjon
Der jeg sett på kirkegården som ligger ved siden av Slagen kirke I Tønsberg kommune. En veldig spesiell kirke fordi at den har to tårn. En kirke som ca. 120 år gammel. Sånn det. Det var dagens lille tilbakeblikk I livet mitt og refleksjon. Ha en flott dag.